Det ligner jo på en skattekiste. Det er for så vidt også en skattekiste. Det er en donasjon som Nasjonalbiblioteket fikk av en eldre herre fra Telemark. Så sier han at jeg har da 38 voksruller stående på loftet mitt i en kasse etter onkelen min. Kanskje er interessert i å ta over disse. Og det var vi jo. Så viser det seg da at i denne donasjonen så er det veldig mange interessante ting. Disse voksrullene er da spilt inn i Oslo, eller Kristiania som da het, på begynnelsen av 1900-tallet. Det er opptak som kom ut på etikettene, altså av produsentene Pathé og Edison, var blant de store kjente på den tiden. Og en del av det er også lisensiert fra en herre som het Adolf Østby, som var barberer og revyartist, og som hadde sitt eget innspillingsselskap allerede fra 1890-tallet. Jeg er ikke gærne til gutta, jeg. Det er gutta som er gærne til meg. Så voksruller da, eller fonografopptak, det er et format man hadde før man fikk det vi kjenner i dag som plater, altså pressede lydopptak, først før det vi kjenner som vinylplater, som allerede i dag er en antikvitet, holdt jeg på å si for mange, så var det da i format som het skjellakk, som bestod blant annet av diverse mineralkomponenter og insektspytt faktisk, som holdt det hele sammen. Men før skjellakken igjen, så var det da ruller laget av voks som var en av de første lydformatene man brukte. For da tok man opp rett og slett mekanisk lyden som ble spilt inn via en trakt, og så blir lydbølgene fanget opp og via en stift risset inn i denne mjuke voksen. Så når vi da setter en stift i denne, så er det vi får ut igjen et slags avtrykk da, av de samme lydbølgene som gikk inn her for 120 år siden. Det synes jeg er veldig fascinerende. Særlig i dag når veldig mye lyd er digital og stort sett består av ettall og nuller, så er dette ekstremt håndgripelig. Da sender vi den her gaven med 120 år gammel lydopptak opp til Mo i Rana, der de nå da skal digitaliseres. Så skal vi da finne ut hva som befinner seg på flere av rullene, samt få gjenhør med noen ganske unike opptak vi kjenner fra før. Og så vil vi da etter hvert også tilgjengeliggjøre det for våre brukere, enten på forespørsel, og også for ting som vi har mulighet til via våre nettsider. Nei, men i kveld er det mye moro her. Og så mange vakre jenter da. Så mange deilige jenter da. Mitt navn er Thomas Bårdsen, og jeg er førsteamanuensis på Lydlaboratoriet på Nasjonalbiblioteket. Og vi har fått en spennende boks med masse fonografsylindre. Ut av den skikkelig gode gamle sorten, altså. Tidlig norsk populærmusikk. Var fonografæraen som var, så kom tidligere enn platen da. Men også gikk i overlapp med platen en stund. Ja, vi har jo en avspiller, en arkeofon heter det. En fransk bygd avspiller som er en moderne, lett kontakt avspiller som vi benytter for å spille av. Så bruker vi en digital arbeidsstasjon for å ta opp lydstrømmen. En til en, så vi tar med mye skrapelyder og alt det som er der da, og bevarer det for ettertiden. Nå er det skal kunne høres på ganske snart. Vi starter jo på jobben nå, så. Ja, nå er det jant ut, ja. Mange takk til Mathisen. Ja, takk. Nå får du skinke, spillemann, da. For nå bør han ha seg en liten dram.